reiseliv kan være så mangt. Reiseliv i Østfold er veldig spennende for vi som bor her. Vi vet jo hvor vi skal dra. Vi drar til festningen, vi drar til Gamlebyen. Hvor ellers kan vi dra? Nei, jeg vet ikke. Hjertelig velkommen hit, Visit Østfold. Hvor kan vi som bor i Østfold dra? Oh, det er jo mye å velge mellom, som du begynte å ramse på da, før du stoppet opp. Men det er jo, som du nevner, festningen i Halden og Gamlebyen og Skjærgården, som er liksom hovedattraksjonene våre. Det er de store. Det er de store. Hva, hvor finner du det minste hen? Oh, da er du liksom på... Lindekleppen, kanskje? Lindekleppen, vet du. Ja. Der er det nest høyeste punktet, men allikevel mange som besøker Lindekleppen. Mm. Så det, men det er jo veldig mye å velge mellom, og ja, du har Høytorp Fort i Mysen, og hvis du bare skal begynne å velge, så er det jo, kan man vel si at man har alt fra de historiske stedene, med bronsealderfelt, helleristninger, all den gamle historien vi er stolt av, og museer og festningsverk, men så har vi jo masse aktiviteter som gjør at barnefamilier trives godt da, med inndørsaktiviteter og utendørsaktiviteter. Og der kan man jo nevne i fleng med Superland og Inspiria og Modelljernbanesenter og Askim med badeland og lekeland. Og alt dette til sammen gjør jo at vi er et veldig spennende fylke. Da. Er vi østfoldinger flinke til å besøke vårt eget område? Vi jobber jo veldig med å også få østfoldinger til å bruke fylket sitt mer og bli stolte. Og det er kjempeviktig å gjøre før vi skal være et godt vertskap og ta imot alle de som kommer utenfor Østfold. Og sånn som Visit Østfold sin hovedoppgave er jo å få flere besøkende til Østfold som kommer utenfor Østfold. Mm. Men samtidig må vi gjøre en god jobb med å skape stolte ambassadører her, sånn at de som bor her også bruker eget fylke når de får besøk av slektninger og venner som kommer fra andre deler av landet. Skal vi gå på tur for eksempel, så ja, Isegran, ja... Ditt drar vi der, der kan vi parkere, og der kan vi gå en tur i Halden. Skal vi gå inn der, da? Festning er et sted til. Da. Det er jo festning. Rød Herregård, der kan vi parkere. Ja. Og, mens du spør du haldensene, så, eller spør Fredrikstad-folk eller sånt, på disse småstedene, har du vært der? Nei, det har jeg glemt bort, sier han. Jeg tror de fleste har et sånt utfluktsted, hvor man gjerne går da, for ja. Å ta, nå bor jeg i Sarpsborg, der er det mange som bruker lysløypa på Kuland. Mm. Og det kan da gjerne være et sånt sted man drar hver søndag når det er fint vær med familien. Så jeg tror de fleste har et sånt fast sted de har som utfluktsted, som kan være sånne perler da. Enten det er i skjærgården, eller ved et vann, eller det er i skogen. Ja, for det skal jo egentlig ikke så mye til. Nei, det skal ikke det. Det handler jo bare om å komme seg ut og nyte. Og... Forever gir, sånn heter det. Ja. Men også er det med utlendingene. Du sa jo at Visit Østfold, det er jo de som er på utsida av grensen. La oss dra ned ved Europa. Hvordan greier dere også å markedsføre Østfold i Europa? Vi jobber jo fordi at vi har for lite muskler og for lite økonomiske midler til å jobbe mot det internasjonale markedet. Så har jo vi slått oss sammen og har et kjempegodt samarbeid med det vi kaller for Visit Oslo-regionen. Så vi jobber jo med Akershus og med Vestfold og Oslo og Hedmark og Oppland opp til skidestinasjonene. Øst-Norge. Vi jobber sammen mot det internasjonale markedet. Da kjører vi kampanjer mot Tyskland og England og USA. Og da blir det litt mer muskler når vi spleiser på dette og går sammen, og i tillegg får med oss de store hotellkjedene, og vi har med Gardermoen. Jeg hadde jo håpet på Rygge også, men nå er jo ikke Rygge med der, sånn som situasjonen er nå. Men det å gå sammen og samarbeide, det er liksom nøkkelen for at vi skal kunne klare å få oppmerksomhet og trekke utenlandske gjester. Tyskland vet jeg er veldig interessert å dra opp hit til Norge. Det stemmer. For jeg kjenner jo noen tyskere som stadig kommer opp hit, og så treffer jeg stadig nye tyskere. Hvor i Tyskland er dere annonserer, eller hvordan markedsfører rent i Tyskland for eksempel? Vi er jo på messer som ligger rundt Berlin-området. Altså sånn, i Berlin så har vi vært med på messer, og i området rundt der. Og så har vi også markedsført oss i Nederland. Hva sier du på messen om det står der? Altså, de er jo, altså det er jo veldig mye hvor er, hvis vi snakker om vårt område, så lurer de på hvor i Norge er det. Og det er alltid viktig å ha med seg kart, og det er alltid viktig å kunne vise fergeforbindelser og flyforbindelser. At man kommer fra Kiel til Göteborg, eller Kiel til Oslo, eller om man kjører bil helt til Fredrikshavn og over til Göteborg. Så mange kommer jo landeveien. Så det er veldig opptatt av når vi står der fra Norge, hvor i Norge er det, og hvordan kommer man seg dit.
Og så de da igjen, når de da begynner å spørre hva har dere, så det mye friluft og fiske og gammel historie, som kjempeinteressant, som de har interesse for da. Så veldig mange tyskere kommer hit med tjukke bøker med detaljer om bronsealder og virkelig på jakt etter helleristningsfelt. Og det veldig mange som fisker. Ja. Vi vet jo i indre, ta eksempel da, med indre Østfold, så har de en del hytter som ligger ved vann, og de fullboka hele sommeren. Mange tyskere som bor der en uke om gangen og fisker. Ja, for Tyskland har ikke den samme friheten i naturen som vi har, for her det fritt fram. Gå hvor du vil, fisk nesten hvor du vil, betal et lite bidrag til lokale fiskeforeningen, så kan du kaste sluken inn i vannet og dra opp så mye du vil. Det har du ikke i Tyskland. Og tenk deg hvis du bor i en storby med mye trafikk og stress, bare det å komme og være på en hytte i nærheten av et vann, ha en kano eller stå og fiske bare rett i vannkanten. Det klart at det deilig når du egentlig lever i stress og mas i en storby. For 30 år siden så dro jeg til Tyskland, jeg og noen til, og vi skulle leve på lavpris da. Ja. Og hadde bil, fylte den med drivstoff, og så la vi oss ute. Under åpen himmel. Under åpen himmel, ja. Bilen stod der, og rett ved siden la vi oss rett ned på asfalten på liggeunderlag. Vi fant et sted hvor, ikke på bensinstasjonen og bak der, og sånt, men vi fant et sånt skogsholt, der vi tar det her liksom. Mm. For vi kjente jo til Norge, sånn gjør vi jo i Norge. Og så kjørte vi og besøkte, vi var på vei ned til å skulle besøke noen som bodde langt nede i Syd-Tyskland. Så spurte de, hvor bodde dere på vei ned? Nei, vi la oss i noen skogsholt her og der. De fikk jo sjokk. Men det gikk bra. Det gikk bra, ja. Husk, sa de, det bor jo så mange flere millioner mennesker her i Tyskland. Mm. Vi vet jo aldri hva de finner på. Men i Norge jo mye trygt, sa de. Det en annen kultur, en annen måte å være på. Det det tyskerne leter etter? Jeg tror de liker den friluften, det å ligge i lavvål eller ligge i telt. Det å kunne være ute, som du sier, i helt fri natur, hvor det liksom alle kan bruke naturen. Men vi vet jo at de også kan komme i bobiler og bo på campingplasser. Vi vet jo at en del tyskere bor på hotell også, så det jo stor variasjon der også. Og det har vært en bra økning av tyskere som har bodd på hotell også i Østfold nå i sommer. Hvor mange tusen bruker dere på Europa? Sånn i forhold til sum penger? Ja. Sånn i markedsføring. Ja, ja. For å si sånn, når det gjelder kampanjer, så jobber vi jo veldig mye med digital annonsering. Og der det mindre beløp, som gir en god effekt. Men hvis jeg kan si er summen vi går inn med i Visit Oslo-region i det samarbeidet, så det 300 000. Ja. Ja. Og ut av de pengene blir det mye. Altså du kan tenke deg hvor mange som med når Vestfold med i Akershus og Oslo og Hedmark og Oppland. Det må man jo gjøre. Man må jo så da har vi jo millionbeløp som vi kan jobbe mot det internasjonale markedet, fordi at vi samarbeider. Mm. Og det gjelder jo her hjemme også det viktig å samarbeide. Hvis vi tenker, vi har jo en cirka 80% av de som besøker Østfold er jo nordmenn. Og så det bare en 10-20% som utlendinger. Og når vi jobber for å få flere nordmenn til å bruke Østfold og besøke Østfold, så det viktig at vi samarbeider. Og da går vi sammen med, det jo Halden og Sarpsborg og Fredrikstad og Indre og Moss. Og de jo igjen eiere av Visit Østfold. Det kjempeviktig å samarbeide. Og det gjør vi mot de ulike målgruppene. Vi samarbeider også veldig for å få konferansegrupper til Østfold. Da vi mer for å fylle opp sengene på vinteren og i det vi kaller lavsesong, da, når ikke vi har så mye turister. Og da vi å samarbeide, så kan vi gjøre aktiviteter som hver og en ikke har råd til å gjøre alene, for å få oppmerksomhet. Og da jobber vi mye mot Oslo og Akershus for å få dit å legge konferanser til Østfold. Og vi ønsker at østfoldingene skal bruke Østfold som konferansested. Så vi ser at det å samarbeide det som gjør at vi får en god effekt av de beløpene vi har som vi kan bruke på markedsføring. Mm. Og så kan Visit Østfold ha jo da en større pott penger som vi kan bruke og samarbeide med reiselivet i Østfold. Da vi snakket før sending nå, så snakket vi om nettopp det samarbeidet som veldig viktig for å få ned kostnadene. Så gjør man et samarbeid, så får man mer ut av pengene. Veldig. Vi pleier jo å ha kundearrangement i Oslo, hvor vi får Oslo-kunden til å møte oss der inne på frokostmøte eller etter jobb. Og når vi da leier et lokale og skal servere de mat, og vi skal by på Østfoldunderholden, så koster det penger. Og det summer som
er greie når vi samarbeider, men som vi ikke hadde klart å gjøre hver og en. Så det er kjempeviktig. Du er leder for Visit Østfold. Visit Østfold. Når dere målet deres? Nå startet jo Visit Østfold opp i fjor, i januar i 2015. Og vi klarer de målene vi har satt nå, i forhold til at vi ønsker økning, og vi har jo forskjellige mål med flere besøkende til Østfold, næringsutvikling blant reiselivsbedrifter. Så vi har nådd målene som vi har til nå, og så vil det jo nå jobbes videre med en strategi for Visit Østfold fremover. Og da må vi sette oss nye mål og se, selvfølgelig skal vi jobbe veldig for å nå målene våre. Det er kjempeviktig. For målet er jo å få turister hit, ja. Få de utenlandske turistene til å stoppe her, ikke kjøre motorveien gjennom Østfold. Stemmer. Og så er det jo det at når først besøkende kommer hit, da, om det er utlendinger eller om det er nordmenn, så ønsker vi at de skal bli lenger. Og vi ser at mange som har kommet da, til en campingplass eller hotell for å bo en natt, hvis vi er flinke til å informere om andre ting vi kan gjøre når de først er her, så ser vi at de også kan velge å boke en natt til eller to netter. Og når det gjelder arrangementer som vi har i Østfold, vi har jo masse festivaler og allsang og konserter, er vi igjen mye på det norske markedet, bortsett fra Tons of Rock og opera og disse internasjonale arrangementene. Og da er det viktig for oss, når de skal på et arrangement og har kjøpt billett, hvordan kan vi påvirke dem så de velger å bli her lenger? Så ikke de kommer den ene kvelden for å være med på arrangement, men at vi da sørger for at når de har kjøpt billetten, at det dukker opp informasjon til dem, om det er på mail eller når de er inne og kjøper billett, at dette kan du også gjøre i Østfold. Bli en dag til, bli to dager til. Har dere fått det til? Ja. Hvordan er responsen på det? Altså, vi har et eksempel på et arrangement som det er veldig bra å samarbeide med, er jo Allsang på Grensen. De har 75% av de som besøker Allsang, de kommer jo utenfor Østfold. Mange familier planlegger det å komme til Fredriksten festning og være med på Allsang lenge, lang tid i forveien. Og når de har kjøpt billett, så mottar alle en mail, liksom takk for at du har kjøpt billett, velkommen til Østfold. Og da har vi, Visit Østfold, kjøpt annonse på det brevet som går ut. Og da står det, dette kan du også gjøre i Østfold. Og da frister vi det inn på nettsiden vår, som vi hele tiden har en utfordring, og må selvfølgelig sørge for å ha oppdatert. Sånn at det også da, når de går inn på den linken, kan se at her kan du bo når du skal på Allsang, her kan dere gjøre aktiviteter, vi anbefaler å bli litt lenger. Og der må vi bare alltid være på, vi jobber daglig med nettsidene våre, og alltid sørge for at vi har artikler som stemmer med årstider og anbefalinger, og som vi må hele tiden bytte. Er det høstferie nå, så er det høstferietilbud. 10 tips til hva du kan gjøre i høstferien. Og når det da, nå er det julemarkeder og sånn snart, og da vil vi hele tiden ha tips til hva man kan gjøre før julstiden. Besøke museer og komme i julestemning og det er fint å høre at det er ikke bare sommersesongen som dere er på, så vinteren så lukker vi døra og setter på varmeovnen og så tenker vi hva vi skal gjøre neste sommer. Ja, men det må vi. Men det er jo klart at høysesongen vår er jo juni, juli, august. Og det, mange tenker jo, har dere noe å gjøre? Liksom, hva gjør dere ellers i året? Er det ja, det er det vi lurer på. Men det gjør vi. Ja. Vi kjører vinterferiekampanjer og vi kjører påskekampanjer. Ut på tur på våren. Høstferiekampanjer har vi nå. Og så begynner alle artikler og all informasjon som skal ligge på nettsider om alt man kan gjøre med julebord, julekonserter og ikke minst alle aktivitetene for barna. Du kan jo reise på alle museene i Østfold fra slutten av november, komme i sånn god julestemning og bake og høre på eventyr og gammeldags jul og herregårdsjul og ja, alt du kan tenke deg. Så det du sier, det er hjemmesiden som vi skal gå til? Hjemmesiden skal det gå til visitøstfold.no. Ja. Og hva skjer? Og da vil det på forsiden på den, så vil det jo alltid ha noe med hva som skjer i nærmeste fremtid og en artikkel på om det er sommer eller høst eller vinter. Og så er det jo da hva skjer kalenderen hvor man kan gå inn og søke om man vil på konsert eller kino eller andre ting. Og der er det viktig at alle selvfølgelig legger inn hva skjer, sånn at den siden er oppdatert. For det er den vi bruker når vi markedsfører Østfold. Du sier dette er et sted hvor
arrangøren kan komme og legge inn sine småannonser. Og de kan også ta kontakt med da det lokale destinasjonskontoret, turistkontoret, som da legger inn dette i kalenderen. Og da synes den på, om det et arrangement i Fredrikstad, så synes den på Fredrikstad sin side og på Østfold sin side. Så det kjempeviktig. Så flott. Vi ser at vi har fått god effekt av å jobbe som vi gjør med nettsiden og det med digital annonsering. Har du noe antall treff som er på nettsiden? Vet du noe om det? Vi har jo en 190 000 som vi har hatt nå på bare sommerkampanjen. Og det er mye. Det er det folk som er inne og titter. Ikke bare sånn kjapt inne, men de er inne og virkelig søker hva som er å gjøre og hva som skjer. Og det vi også har ser er jo at folk kommer gjerne inn på siden vår via hva skjer. Veldig mange, en ca. 80%. Så det å ha mye aktiviteter i et fylke med alle de arrangementene vi har, gjør at Østfold er et bra arrangementsfylke. Og det sånn tenker vi også litt med det Øst-Norge-samarbeidet. Øst-Norge kan bli best på arrangementer. Og da snakker vi ikke bare konserter, det er idrettsarrangementer, det er små arrangementer, store arrangementer, konferanser. Der kan vi ta en posisjon og være gode på Besteklassen. Det er det du vil si. Ja, jeg hadde lyst til å si det. Vi har jo det som mål. Og da må man selvfølgelig også jobbe med alt fra at vi har arenaer, at vi har hoteller, at vi har lokaler. Og arenaer har vi masse av, hvor vi kan ta flere tusen. Hvis jeg tenker alle parker, Kullåsparken i Sarpsborg, Fredriksten, Gamlebyen og Kongsten. Ja, du kan, arenaer har vi i fleng. Men innendørs så er det jo litt mer ut fra hvor mange det er da. Helt til slutt så må vi snakke om, det har vært noen jubileer i Østfold. Halden har jo hatt jubileum i fjor. Sarpsborg har jo 1000 år i år, og neste år er jo Fredrikstad 450 år. Ja. Du bor jo i Sarpsborg. Hvordan har 1000-årsjubileet der vært? Det har vært fantastisk. Det har det. Det har virkelig vært suksess fra nyttårsaften inn i jubileumsåret med antallet som diskuteres, men ca. 10 000 mennesker på torvet. Og det har vært med og skapt en veldig sånn stolthet til Sarpsborg. Egentlig stolthet for Østfold også, og folk har blitt opptatt av historien. Og man har vært veldig flinke gjennom hele året og gjennom med de arrangementene som har vært til å fokusere på historien og lage bra underholdning til alle. Og alle har vært inkludert, og bare sånn for å ta sommeren med 29. juli og kongebesøk, bare det at hele Sarpsborg og besøkende fra andre deler av Østfold, eller utlendinger, eller hvem som nå enn var der, alle kunne delta i å være nede i Sandesund i Paddekummen, og kongen kom, man kunne liksom gå videre opp, og så var det tale og avduking av Genesis, og så kom du inn på borgerskyssel med fantastisk gudstjeneste. Og det har vært så alle har vært så inkludert da, i hele jubileumsåret. Og det har bidratt til enda stoltere østfoldinger og sarpinger. Så Sarpsborg, folket, sarpingene er blitt, yes, dette er virkelig byen vår, altså. Ja. Halden og Moss og Fredrikstad og Indre. Nei, sarpingene er ikke sånn. Glem det, altså. Sarpingene er ikke sånn. De vet hva, jeg synes vi er, man er flinke til å bare liksom ønske velkommen og bli med på festen og bli med på feiring. Og hvor mange arrangementer greide du å delta på som gjest? Jeg var med på mange, og jeg prøvde å få med meg alt fra konserter til, altså jeg har nesten, vet ikke, kanskje jeg har fått med meg 20. Ja, så flott. 20, ja. Det har vært veldig mye, og man, det er til og med mye man ikke har fått med seg, fordi at man er jo opptatt med andre ting også. Men det har vært absolutt nok, og jeg synes det har vært fantastisk feiring. Og enda så er jo året ikke over. Og de har jo også fått satt en veldig bra Sarpsborg-festival, som var nå nylig, som kommer til å fortsette. Så jeg tror veldig mange av de arrangementene som har vært i jubileumsåret, blir helt naturlig suksess også i 2017. Spennende å høre. Det har gjort en veldig bra jobb i Sarpsborg og Sarpsborg kommune og folket som har bidratt der. Flotte greier. I Halden så ble det plutselig slutt på pengene, så der måtte vi jo drive dugnad. Hvordan var det i Sarpsborg? Ble det mye penger fra kommunen? De bidro til tusenårsjubileet, men det har også vært en fantastisk dugnadsånd, og utrolig mange som har bidratt for å få gjennomført. Og det tror jeg gjelder i hele Østfold. Altså, det er bra dugnad og
Og nå det Fredrikstad sin tur å ja. Gjøre det. Og de jo godt i gang å planlegge de også, så vi gleder oss til å feire med Fredrikstad til neste år. Ja. Takk for at du kom, og lykke til videre i jobben din. Takk. Takk for at jeg fikk komme.